gleder meg stolthet at jeg I dag kan presentere vår første ansatte med flere temporal bak. Hva om vi teamer opp der, Lars, med vårt nye tilskudd? Jeg har aldri sett for meg at jeg allerede første dagen ville jobbe på et drapsag. Jeg nok litt overveldet selv, ja. Hva faen var det derfor? Dette var en gammel kjenning. Jeg har et litt personlig spørsmål. Hvor tattens holdning angående seksuell aktivitet mellom kolleger? Beginning of what seems to be a global event. As we are hearing, this is happening in a number of locations all over the world. Unofficial observations seem to be pointing in the same direction, that individuals from the past appear...